sånn drikkepakkparadis på hele dagen. Ja, men nei, jeg kan ikke ta den her. Altså, det, jeg kan ikke ta den. Jo, kom igjen da, den er jo kjempebra. Nei, ja. Kom igjen da, du ligner jo på den. Ja. Du synes det ligner? Nei, jeg kan ikke ta den, nei. Greit, jeg tar den, men dere skal bare vite det at jeg har ikke forberedt meg, og det er lenge siden jeg har tatt den, og det er liksom, jeg har ingenting inne av det greiene, liksom, det er bare, jeg har det liksom ikke inne, men det er hans, kjøp på. Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. But that was then, but now I'm crazy. Jeg synes jeg tok det nok, men... Du tok absolutt i nok. Ok.